Dagens økt 8-10 ganger 400 meter. Det vil si at det er en runde på banen. Og mellom hvert drag så skal du ha 1 minutt pause. Dette er en litt sånn hard økt, men du skal kunne løpe like fort på første drag som på det siste draget. Så her er det fokus på god teknikk, tenke på å bruke armene og ha høy frekvens da, på beina. Med høyere stegfrekvens vil man minske tiden man har bakkekontakt, og dermed så bruker vi mindre energi på å forflytte oss, og dermed løper raskere. Men aller først, så er det viktig å varme opp litt, og da skal jeg jogge en 10-15 minutter helt rolig for å få i gang kroppen før intervallen. Så skal jeg selvfølgelig drille og kjøre stigningsløp før jeg er klar for intervall. Yes, etter en god oppvarming med jogg, drill og drag, så er jeg nå klare for å starte intervallen. Yes, første runde, 400 meter. Nå har jeg 1 minutt pause. Og man skal puste litt, men man skal ikke kjenne at man er skikkelig død i beina, fordi man skal klare å holde i hvert fall 8 drag. Så da er det viktig å bare gå litt, riste litt løs, drikke litt vann, så er vi klare for neste drag. Det er mange som sier til meg at ja, skal du bare løpe 6-200, eller skal du bare løpe 5-300 meter? Men det kommer helt an på hva du ønsker å trene, fordi når du løper en sånn type økt på bane, så trener du noe helt annet enn hva du gjør hvis du løper for eksempel 6x1000 meter på mykt underlag, for eksempel på voldsløkka da. For da trener du på terskelen din, mens her så jobber vi med melkesyretoleransen, og det er en helt annen økt, og den kjennes helt annerledes ut på kroppen enn en terskeløkt. Så du må rett og slett kjenne litt på kroppen, og prøve ut disse øktene selv, så vil du skjønne hva jeg mener. Så er det greit å være skikkelig sliten. Og hvis du har litt ekstra krefter igjen på siste draget, så er det lov å kjøre på litt og bli litt godt sliten. Så klappe seg på skuldra og være fornøyd med at man har trent en god og hard økt på bane. Lykke til da!